skal jeg ta ryggen på den der. Det var fint trøy da på deg, Graven. Hei. Og fint emle på jakka din. Hva er det for noe spesielt norske? Sviden stod det. Ja, det er, ja, det er brandmenn i Sverige som har... Er det det? Ja, faen. Ja, det er så tøft. Som er det sant? Det var jude. Nei. Ja, fein bra. Ja, det er så brandmenn, ja. Brandmannssykkel. Hvilken sykkel kjører du da? Jeg kjører den der nede. Den, ja, den. Den var fin. Jaha, brandmenn, ja. Det skal ikke brenne. Jeg håper ikke det brenner i dag, da. Det brenner ikke nå, vel? Brenner? Ja. Nei, i dag klarer jeg det. Det er så bløtt. Ja, han ser ut som om han skal i krig, han der. Ja. Skal du tenke over krig? Det kommer to år. Jeg tror vi tar toget. Det er snart bare å ta toget. Ja. Jeg kjører her på YouTube, så du vet ikke. Ja, du gjør det, ja. Jeg kan si at du skal runde banken. Er det det du skal? Ja, ja, men. Bankrån, ja. Bankrån. Det er ikke vært bare hold maske på, så ingen ser hvem du er. Ja, ja, men. Hammer, sier... Nei, da sa du det, han sa det. Avsløyen. Avsløyen, ja. Ja. Skal vi se. Fine sykler i hvert fall. Ja, jamen. Fantastiske motorsykler. Ja. Ja. Hvor langt skal du åke nå, da? Det blir noen Karlstad nå. Karlstad, ja. Skal det brenne der, da? Hva? Hva skal du gjøre Karlstad? Nei, vi skal bare åke den vegen. Ja, da, ja. Så nå, ta på deg masken, så skal vi se. Ja, du. Ja. Han har masken, begge to. Oh, wait a minute.